Nei, søstra mi. Søstra din skal dø? Nei, hun har drømt det. At jeg var med bilulykke med Jan Tore. Hæ? At jeg var med bilulykke med Jan Tore, og det sa hun til meg, så drømte jeg også på samme dagen etterpå. Det er så søt det er. Dere burde være med på sånn der